Jeg må gjøre et annet prat ut fra sånn luttla videoen gjør i morgen. Hugsa mer om det, du vet. Folk hugsar, altså jeg vet hvordan folk hugsar. Hvor verdur å komme til himmels? Du vet, anker som frelstur hikker på noen annan, og hesen sier seg være frelstan. Kan han komme til himmels? Han gjør det hatt og hatt øyne for. Og han skiltur. Og øyne for, jeg minnes han gjør det okkur rævelig til vi var smadronger. Og han slett ikke bedre menneske enn jeg. Nek bedre enn han, da kan det godt være enn ta. Hvis to strempar, og han ikke så sterkur, men han sier seg være frelst han. Hvor nu verdur å komme til himmels? Vet du hva retta Sverige Ongen. Det bæra Jesus, som verdur, som syndafruer, som stigen opp her, og viser sjálvun. Han bær okkara synd bort, og god vakti han opp atur, og lytte han opp. Du vet, og hver bær han sitt blå? Inn og i himmelen, og han i trøvn i himmelen. Han gikk inn her, øyna for fri atler, og vann okken av i låsen. Nei, hver verdur å komme til himmels, øngen av okken. Sørst ut han frelst, han vil givi opp. Han vil vike ikke til at jeg kan ikke. Jeg klarer ikke. Og så teker han imot frelsene som en gava. Og han frelstur. Og han sier takk. Og han kvøyler ut høy. Og det gav og tingene han kanskje gjør. Ja, som han øyre gjør. Men det kvøyler ikke av høy. Men det frukten av høy. Det gav og tingene som han kommer å gjøre som frelstur. Det som et iveskott av Guds løyve i hånden, av hele andan, av til at han nu en grøyn og i vintrænen som Jesus, og saften, lufsins, vatten, streymar, jøkken han, saften ur trænen, og han gjør gav versk, det bare naturligt, altså det bare hver han nu Men det kan være så at det misheppnast, eller ganger ikke vel som det burde, men han stadigvæk løydra Jesus. Han fer ikke fra honom, han hans allit, han frelstur. Sørst du? Han frelstur. Og han, og så selv han ikke verdur. Men Guds nøye og Guds frelsa hever kjept han, vaska han, og ja, så Jesus gjer han verdig han, eller gjer han i stand, eller vaskar han. Til at han hattla seg av Jesus, og Jesus hans øynasta vevn, øynasta alid om rattvise, og øynasta rattvise. Jesus min rattvise. Jeg har ikke min egnu. Jesu rattvise min rattvise. Rattvise gjørdur vi trygg og Jesus. Rom 5:8. Tess vegna verande rattvusgjørde vi trygg, hava vi nu fri vi god. Verande rattvusgjørder vi trygg. Rattvusgjørder, blå rattvusgjørder, gjørder rattvusur, til stund fluttu mot alit om rattvusi og frelso fra meg sjálvun iver av Jesus. Det som han gjørde, hansara luiv, hansara blau, hansara fullgjørda frelsoversk, for meg. Jeg vet ikke med det, tøy det frelstur. Hva sier du? Hver tunn jottan? Handan jottan ber av mal. God krever han ikke annan enn hatta. Øy du hatta, så øy du frelsene, og så øy du evet luiv. Ta du først herfra, så først du opp etter som en rakett opp til Jesu. Øy du ikke hatta, øy du et nesten perfekt luiv, så først du etter høtten ned i helvete. Det bare sannhøyt. Du kan si at det var tryggvande
Og jeg ikke skiltur, du erst. Ja. Det kan ikke da vi. Det var ikke mot valg. Men, og ditten og datten. Og bøtten som det alt vel etna, og alt det, alt gonger vel, og ikke huset som du kunne sagt alt. Men du har stadig kun syndare. Du hever synda. Ødlava synda. God krever fullkomnan høylaløyga. Tui at god høylaver og himmelen høylaver. Her slipper ikke aurøynd inn. Ongen aurøynd slipper inn her. Mohammed ikke vært himmels. Han kålar i helvete. Og Buddha og Hare Krishna og hva søren var det? Baha'u'llah. Det sannhøyt. Det som fyllt seg Baha'u'llah og Hare Krishna og Buddha og alt det her. Ongen av dem som himmels. Ikke øyne til øynast i øyn. Ikke øyn. Jesus øynaste vevor til fægersens. Jesus sier, jeg veveren, sannløgjen og løyve. Ongen mever kommer et fægeren utan vi mer. Du kommer ikke et fægeren. Du kommer ikke et god. Du har ikke vi god å gjøre utan du har Jesus. Ikke. Du god og høylaver, du får ikke nærskast honom. Du får ikke kjent, du kan ikke kjenne god utan Jesus. Og det ikke indirekta utan å vite autoi. Nei. Det vi en åpenbering fra evangelium, her som evangeliet vi hever båat her, du tro i tunne hjärsta, og jeg skammest ikke vi glede i bådskapen, jeg skammest ikke vi glede i bådskap Kristus, til at han Guds kraft til frelse for kvønt han som tror, for jødan fyrst og også for grikkan. Hatta det. Hatta det. Gjør vel. Og det stender i Gjerningen Apostlene 4:12 at «Oi heldur da frelse og noen øron, tog jeg til ikke anna navn under himmelen. Give mellom anna, hver vi vid må være frelster. There is no other name given among men, whereby we must be saved. You must be saved. Det ikke anna navn, utan Jesu navn. Jesus Kristus. Han den øynaste som vil liva av gjørende nekrantøy, synda frøyer, og det var Guds planer. At han skulle liva Guds rattvise, han skulle loven og loverna krev skulle være oppfyllt, ikke hypotetisk, men bokstavlig, og i hans løyve. Da fanns det ikke synd i honom. Så i Guds lampe som teker borster synd hømsen, sier Johannes Døybaren. Og i Gamla testamentet skulle det lampe som ble offre øyne fra året, det skulle være løyta lest. Det løyta løyse her taler om syndaløyse. Jesus var syndaløyser, syndafrøyer. Syndafrøyer. Du måtte skaffa seg ligevittner. Du måtte ligge ting på Jesus. Men Pilatus fann unga feil øynene likevel. Han blev dømt ur sækleiser. Ja. Fyre okkon, fyre med, og fyre til. Han blev hongt ur en kross, her som Barabbas åtti at henka. Barabbas åtti at henka til krossen i Jesus hekka. Pilatus burde faktisk, hva skal han leta deg? Barabbas eller Kristus? Barabbas sødde deg. Hva skal han gjøre ved Kristus? Krossfest han. Og han krossfest han. Sækleisan. Han sækleiser. Han blev Guds offerlamp fyrir okkon. Tu sier han støybarnes i årene til han døpte Jesus. Så Guds lamp som teker bort sin tømsins. Han taler profetist. Jesus tog bortur moina synd og tøyna. Men du må strikva av han. Trust du ikke, så vil synden hengande i der, og Guds røye. Og Guds røye. Halleluja. Amen.